Du hjertelig velkommen til Hegnar Event og dagens seminar om GDPR, General Data Protection Regulation. Oi, oi, her blir liv. Vær så god til deg, Thomas. Hvis man er flink på personvern, så er det jo sånn at man vil være en foretrukken leverandør. Det er mange virksomheter ute der som har utfordringer med å være klar. Folk skjønner ikke hvorfor skal agent være. At du er en sånn der festgreier. På personverndagen til Norges Juristforbund, hvor det var et betydelig høyere antall menn i dress enn det har vært på de kursene før. Og det sier jo noe om status og fokus på personvern. GDPR applies to every company who's doing business in Europe. It applies to every company who's doing business with Europe. And heck, it probably applies to every company who's even heard of Europe. Som har fulgt det regelverket vi har i dag, har kontroll, gjør de riktige tingene, er opptatt av ivareta personvern, så er det ikke uoverstigelige utfordringer knyttet til det å implementere nye EU-regelverker.